Alle øyne er rettet mot han som lever seg inn i den dramatiske historien fra krigen. Rupert Grint spiller engelsk soldat i den norske storsatsingen Comrade. Action! Mange har møtt opp for å se han som er mest kjent som bestevennen til Harry Potter, og filmstjerna var aldri i tvil om at han ville bli med. I love the script, and it's a really quite, I suppose, refreshing kind of war story. I 1940 havna et tysk og to engelske fly i kamp. Skadene gjorde at både det tyske og et engelsk fly måtte nødlande på Grotli. Da soldaterne søkte ly i den samme hytta, la de ned våpna og samarbeida for å overleve. Det er en historie som forteller om hva som skjer når mennesker møtes, eller når fiender møtes, og fordommer blir satt på prøve og gradvis brytes opp. Ja, kan du bare få alle statistene ned her? Helt ned da. Gjelle i Oppstryn har skrudd tida 70 år tilbake. Hotellet er blitt kolonial, veien er gruslagt, og lokalbefolkningen er forvandlet til tyske og norske soldater. Kan du få autograf? De lokale statistene er plutselig stjerner og ei erfaring rikere. Det er mye venting. Det er mye det går på. Men det er klart at det er kjekt også å få oppleve på nært hold hva det vil si å lage film. Det er jo sånn som man ikke tenker på når man sitter kanskje i kinosalen eller hjemme i stua og ser på filmen hva som skal til for at det skal bli noe å se. Det er veldig tøft med kanonene og maskingeværet. Og så er det to som er med, så jeg skjønner. Han skjønner bare én. I dag var forholdene fine i Stryn, men skuespillerne har opplevd noen røffe opptaksdager på Strynefjellet. I don't think I was really prepared for kind of how extreme it was. Like when the weather's really bad, it's kind of impossible really to act really. You're just kind of living it really. But glad it's over.